Fortell litt om deg sjøl, og hvorfor du har lyst til å bli ordfører i nye Sogndal kommune. Jeg heter Trude Risnes, jeg er 48 år og kommer og bor på Leikanger. To unger, gift, og så har jeg en hund som jeg òg er veldig glad i. Liker godt å gå i fjellet og være ute, og ellers trives jeg godt på jobb. Jobber på distriktssenteret i Sogndal. Ja, hva annet? Ordfører, hvorfor vil jeg bli ordfører? Altså, det å være ordfører, det må jo være noe av det viktigste og mest utfordrende en kan drive med. Og jeg tenker, når en er opptatt av samfunnsutvikling, og en har lyst til å være med og påvirke den samfunnsutviklingen, så er det helt naturlig å ha lyst òg å kunne sitte i den posisjonen der en aller mest kan påvirke. Så derfor. Hva er dine erfaringer fra politikken? Jeg har vært med i kommunepolitikken i Leikanger i de siste to periodene. I formannskapet og i kommunestyret. Og sist nå så har jeg sittet som varaordfører. Og så har jeg vært med en periode tidligere òg, for noen år tilbake. Da kom jeg inn som vara. Så jeg har ganske bred erfaring fra lokalpolitikken. Sitter jeg i fylkesstyret i Venstre. Og når det gjelder sånn å være politiker og erfaringer med det, så tykker jo jeg at det er veldig lærerikt. Utfordrende, til dels krevende, men en lærer mye. Hvilke saker er det som er viktigst for Venstre framfor valget? For Venstre så er det slik at vi har ønsket å bygge en ny, større kommune. Det er viktig for oss nå at det blir én ny kommune. Det er ikke Leikanger og Balestrand som blir innlemmet i Sogndal. Vi skal lage noe nytt. Vi skal bygge noe nytt i lag. Det er viktig for oss å være med på. Og det handler f.eks. om å ta innbyggere på alvor og forstå at vi er nødt til å, både politikere, administrasjon, lytte være litt sånn i takt med tiden. Folk har lyst til å være med og mene og bestemme, og det lytter vi ta inn over oss. Og så har jo Venstre noen kjernesaker. Miljø, natur, klima. God oppvekstvilkår, da at folk skal, unger og voksne og ungdom skal få lov å lære og ha god oppvekst og trives der de bor, viktig. Og òg dette med arbeidsplassutvikling og næringsutvikling er viktig. Hvilken enkeltsak er det som er viktigst for deg? Da må jeg litt sånn tilbake til hvorfor jeg sjøl har vært litt opptatt av at vi skal bli en litt større kommune. Det handler om at alle disse tre kommunene, de yter gode tjenester til innbyggerne. Men Sogn trenger å bli sterkere i lag på utvikling. Og det er noe av det jeg er veldig opptatt av, at vi i den nye kommunen nå skal klare å bli enda sterkere på utviklingsarbeid. Slik at Sogn og Sogndal reelt kan bli en god sted å både bo og drive næring i, og framover og i det nye Vestland fylket. Nå finnes det jo mange partier. Og hva er forskjellen på Venstre og de andre? Venstre er jo et miljøparti, og det er jo flere miljøparti. Så vil jeg allikevel påpeke da at vi i Venstre har virkelig stått i miljøkamper. Jeg syns jo at det er én ting. Men kanskje det som er aller mest sånn spesielt med Venstre i forhold til mange andre, det er at Venstre har ingen bindinger til verken spesielle organisasjoner, spesielle yrkesgrupper, spesielle bransjer. Og det gir oss en,
en anledning, mener jeg, til å ta den ombudsrollen som alle politikere har, virkelig på alvor. For vi er uavhengige.